har jo en travel hverdag, vi har en stor familie blitt, så vi har jo mye å bruke tida på, men det klart at du slipper jo den der, både den masinga mellom meg og mannen min om hvem som skal vaske og hvem skal gjøre det ene og andre, og så det å komme hjem, vi har jo vaskehjelp på fredagene, det å komme hjem og det helg, og så huset rent og ryddig, det flott. Det særlig travle perioder, jeg synes det utrolig godt, for sant, når du ser at det, nå er dette her, her skulle det vært vasket, sant, men har ikke tid og ikke lyst, og for det da det vidunderlig, så altså, det bare kjempeærlig. Fordelen med en sånn app som Vaskehjelp er jo at du har alt samlet på ett sted. Det gjør det jo veldig enkelt for meg å bare bestille. Og det fungerer veldig greit for meg med at jeg ikke trenger å ha det hengende over meg at jeg skal ha vask hver 14. torsdag, for eksempel. For at plutselig så kan livet mitt være at jeg er borte en del dager i forkant, og så den greier ikke jeg følger opp. Jeg sitter jo og tenker på at det er jo en større tanke, det er en administrasjon som står bak Vaskehjelp. Som på en måte sikrer både vaskeren og kunden. Sant? Det, så egentlig er jo dette en svart greie, som på en måte det er ingen som har rettighet til noen ting. Så jeg sitter og tenker, men det at jeg har lov til å klage, og vaskeren har lov til å klage på meg, det synes jeg er flott, og det føler jeg veldig trygt. Svart arbeid er også en utfordring, sånn generelt. Og det å skape en sånn plattform der jeg vet at jeg hyrer hvit arbeidskraft, det tenker jeg er fantastisk. Og så må det være utrolig bra for dem som ønsker en jobb, som kanskje ikke nødvendigvis har muligheten til å jobbe fast fra klokka 8 til 16, men ønsker å supplere eller styre det her selv, så må denne plattformen være unik. Det er jo en herlig følelse å få, å komme hjem til et nyvasket hjem. Og veldig spent når jeg kom hjem og gikk over og kikket og har de gjort det sånn som jeg ville gjort det selv. Men det var veldig bra gjort, og jeg kunne bare sette en bukett blomster på bordet, så var det nyvasket hjem. Det gjør hverdagen litt enklere. Det gjør det.